Det er nesten som om du bare står og venter på at Tobias skal komme til å se mot øst og vest og fortelle hvordan været blir. Vålandstårnet oppført i 1895 er et kjært landemerke i Stavanger. Altså selv har jeg tilbrakt nyttårsafter på tårnet. Jeg har spent fotball på Ullevål, som fotballbanen rett ned fra tårnet heter. Jeg har både flørtet og lekt i skogen. Og sånn tror jeg mange har opplevd både skogen og tårnet. Det er viktig for oss. Det er viktig at vi har noen forankringer. Det er viktig for byens kulturhistorie. Men ikke alt er idyll. Bygningen som omkrinses av Vålandsskogen har sett bedre dager og står til forfall. Nei, det er alt annet enn pent. Og det blir bare verre for hver dag som går, for det er fundamentale ting som må stoppes, det må tas tak i, og det må gjøre noe med. Og om vi ikke klarer å få satt ting skikkelig i stand, så må vi i hvert fall gjøre de umiddelbare strakstiltakene som gjør at dette ikke blir bare verre. Bjørn Arild Ersland har skrevet en rapport på vegne av kulturavdelingen i Stavanger kommune om tårnet og forslag til fremtidig bruk. Det er jo et av byens gamle turområder dette her da. Det å gå opp her på tårnen, eller toppen her, og se på utsikten, det var noe byens befolkning har gjort langt tilbake da. Så senere så er dette området her blitt knyttet til vannverkets historie. Det var etter den store bybrannen i 1860-årene, så fant den ut at den måtte ha et vannverk. Så begynte den å forsyne byen med vann fra mosvannet, og da trengte den jo et basseng for å kunne få trykk på vannet. Så da bygde den det bassenget som er på siden av tårnet. Og så bygde den tårnet jo etter hvert. Så bygde den kafé her, og folk kunne komme og kunne kjøpe sigar og noe å drikke. Kafé, det har det vært her oppe, altså langt tilbake. Ja, det har det. Så det er egentlig, det har jo vært kafé nå inntil nydelig også, da, når Venneforeningen for Vålandstårnet har drivet. Og det er jo noe av det en håper at den skal få tilbake igjen. Den rapporten som ligger nå, som kulturavdelingen har bestilt og fått, og er blitt så vidt begynt å behandle politisk, peker på noen muligheter og noen formidlingsarenaer som er helt unike i vår bys historie. I rapporten peker Ersland ut hva tårnet kan bli i fremtiden. En god kafé, det tror jeg er utrolig viktig for at dette skal fungere. Og så er det jo planen for området rundt med legeplass, og en ser for seg at den skal bygge utstilling for eksempel her. Den skal ha vannverkets historie, den skal fylle bygninger. Så ønsker den også kunstutstillinger. Den har jo blant annet noen helt fantastiske basseng her, som jo er over 100 år gamle, med noen flotte steinvegger. Og den klarte altså å bytte betongdekket som ligger over disse bassengene, og kanskje få inn glasstag eller en helt annen type tag, så kunne fått noen av de flotteste gallerirommene i Norge kanskje. Kultursjefen i Stavanger har merket seg hva Ersland skriver i rapporten og er optimistisk. Ja, det at vi allerede har bestilt denne her rapporten og den er blitt så grundig og god, det gir oss i alle fall et grunnlag til at vi nå går videre politisk, fremmer saken for politiske myndigheter. Og så må vi se den i sammenheng med de budsjettdebattene som kommer fremover. Kommuner politisk har allerede vist en vilje med å bevilge midler både for prosjektet og til rehabilitering. Så er liksom de tunge løfter videre. Og jeg er optimist, for jeg tror mange ser betydningen av Vålandstårnet. Det som er utrolig bred enighet om politisk, er at dette er en viktig del av Stavangers historie, og det er et landemerke for oss, eller i hvert fall et bymerke. Og det gjør nok at mange har et engasjement og en følelse knyttet til dette tårnet, og det gjør jo mulighetene og viljen for å prøve å få til noe mye, mye større. Så det grunnlaget er ganske godt. Hvordan ser du det opp om 5 år? Ja, da er det rørende liv, og da er det utstillinger, da er det kafé og servering, da er det kulturarrangementer, ja, da er det rekreasjon, for det må jo ses også i sammenheng med uteområdet, et fantastisk uteområde også. Så jeg tror at det er utrolig mange flere folk som søker til Vålandstårnet og Vålandsskogen om 5 år.